stemme ned og flaskehals som mange har. Vi trenger hjelp og vil gjerne ha svar. For å komme fram og vette viktige nok, må vi melde til staten hver en stein og stokk. La oss gi deg taler, deg vet at hvem ring 175. Så ser du en stein, stokk eller grein, vær snar å melde, ja vær ikke sein. Så skal noe endres med dynamitt og bolt, statistikk må da vette, kjære folk. Yeah.